Hallo, Løken. Velkommen til en ny Robins blogg. Og nå, så i dag en stor dag. Og som dere kan se, så har jeg pakket en tusekk. Og det fordi jeg skal se på ski-NM. Skal få ski-NM på Lygna. Nå jeg faktisk på Gran stasjon. Det en av de tre stasjonene som har sånne skyttelbusser som kjører oss opp til Lygna hver halvtime. Så nå trenger jeg bare vente på resten av folka fra Gat, som jeg oppholder meg. Så det bare å dra opp til Lygna. Lygna, og de andre som jeg skulle vente på har ikke kommet ennå. Så det kommer senere i løpet av dagen da. Men ja. I dag er det en flott dag. Ja. Ja. Hedene ligger bare 12 kilometer her i fett. Heldigvis så bor jeg like der. Ja, det bra. Sjekk ut utsiden NRK Fippe, sa han. Wow. Utrolig. Med på scenen av dag har vi Metaforfabrikken. De skal spille NM på ski, ser du. Den har kanskje dere hørt og sett på nettet. Ok, skal vi jasse opp litt mer, eller Frodo? Eller skal vi... Har vi ikke helt klart at vi kan gi bort, da? Holde stemningen litt grann det var? Faen, Ando. Er det noen som har lyst på noen nøkler med banen her? Er det noen som vil ha nøkler på? Ser som det nærmer seg på hva som skjer her i området, her på oppe Lygna, og nå tenkte jeg faktisk litt ut på markedsplass. Her har vi for eksempel Hyttetorget. Så, jepp. Og så her borte har vi Sport 1 butikk. Og der borte har vi noe liten markedslabor. Så jeg tenkte vi kan gå inn og ta en titt. Se her da. Her er forskjellige botter. Ja, de tradisjonelle, de lue. Her har vi denne lua her, som jeg har på nå. Det er det samme lua, men bare litt mørkere farge. Det har moren min sikker til meg, sikker. Så den er veldig komfortabelt. Så her inne i Davon, så er det veldig mye. Det blir fest. Vi stilles fra fjøs, og veien verker stress. Vi kjærte spiller for å dra på parken, til innan fortet.
vi ser jo ganske vanlig å være på Finansisenteret. Takk nummer 4, Katrine Harsen. Heia, heia, heia! Nummer 4 her er Ingeborg Dahl fra Ringkollen. Og Ingeborg Dahl kommer inn til en forløpig... Ja, som man kan si i sted, så var det Petter Northug personlig. Så, nå skal jeg bare kose meg med NM-hamburger. Digo, direkt du fra Brambu slakteri. Ja, da står jeg på do-kø på de flyttbare toalettene. Og Martin fortalte meg i går at toalettet stinker så jævlig. Jeg lurer på om det sant. Jeg får finne ut når jeg skal på do. Flyttbare toalett, men det lukter ikke så jævlig. Det må være den andre toalettpåsen borte ved skoleplassene. Ja, hvis du har unnskyld på meg, så må jeg gjøre noe. Bra tempo, Kjellig! Og din i de merkede korridorene. Birgit Karstein gjør et fint NM. Det er det første offisielle NM for funksjonshemmede klassen. Og der er Birgit Karstein, norsk mester 2017. Gratulerer! Lygna Brøle, kan du introdukere vår nivå? Vi er klassen for funksjonshemmede som skal kjøre. For en norske strafflasjon. Det som går med gule mester er ledsagere, bare sånn at dere vet det, og det ingen enkel oppgave deler, for løperne holder en så høy standard, og det er plass, og det skal være god form til å være ledsager. Ja, den er for seg nå, og i bildet ser vi Ari Eide, som lager en VP-bilett. Se i falla! Kom igjen, Petter Northug!
Så, da er min tid på ski gjennom over, og jeg kommer til å fortsette å følge med på TV. Og jeg har lyst til å spørre dere en ting. Hvis dere har sett meg på TV, det bare å si ifra, skrive kommentar. Jeg helt sliten, jeg. Så nå tror jeg det blir deilig å komme seg hjem, ja, og slappe av. Og så skal jeg streame nå. Det altså, jeg filmer faktisk på fredagen, for så pleier jeg å streame på fredager. Alright. Hvis dere har sett meg, bare blink, bare si fra. På TV. Vi har sett, så vil jeg bare si tusen takk for at dere så på mitt vlogg fra Ski-NM på Lygna. De glemte kliker og abonner, så snakkes vi til neste gang. Peace out. Takk for at du så på.